Dette er hunden min Sara og meg. Som veldig mange andre hundeeiere skulle jeg ønske at Sara kunne leve evig. Nå har det kommet en studie som ser på hvilke hunder som lever lengst. De har tatt utgangspunkt i over 580 000 hunder. Og kjennetegnene for hunder som lever lenge er lav høyde, lang snute, og i tillegg slår jenter og renrasa hunder litt bedre ut i studien. Men Sara er av rasen kaller King Charles Spaniel, og det er en rase hvor noen hunder sliter en del med sykdom. Faktisk så har rasen blitt ulovlig å avle på i Norge. Det er jo dessverre ikke et så godt tegn. De som kommer best ut i studien er raser som tibetansk spaniel og dachs, mens bulldogger og mopser er blant de som slår dårligst ut. Likevel har alle raser individuelle forskjeller, og Sara er jo helt frisk, så hunden min og hunden din kan leve lenge. Nyheter finner du alltid på VG.